sammen. Jeg og du og vi to seilte i en tresko ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe der. Hoi hoi! God dag! For faen! Du er fortsatt sprekt etter at jeg slo tommen. Ja, ja. Shit. Her er ingen kjære mor, vet du. My bad. Ok, han der er troll, altså. Du, jeg fikk en kjempekul idé til et spill. Hva da? Du vet hvordan du lager et spill, ikke sant? Det er sånn som Skyrim og sånn. Nei, ikke send meg det igjen! Sorry. Det var min feil. Min feil. Men, ja. Ikke sant? Du møter en fiende, fienden dreper deg, så du loader en save game fra litt tidligere, ikke sant? Ja. Vi alle har vært der. Men hva om man integrerer save-greiene inn i spillet som at du har evnen til liksom... hoppe tilbake til et tidligere punkt i tiden der du fortsatt var i livet. Ja. Så det fungerer på samme måten. Men så kan du møte på fiender etter hvert som har den samme greia, så at fienden dreper deg. Du loader en tidligere save, hopper tilbake i tid da du fortsatt var i livet. Mm. Men så kan fienden teleportere etter deg. Fienden til å ha beseiret. Det er sånn, kommer ut av sånn tidsportal og bare, I kill you once, I'll do it again. Litt sånn Middle-Earth-spillet. Fint eksempel. Så går det rett inn i profilen, bare chop. Men ok, jeg skal prøve å følge litt mer med. Ok, fokus. Kommer han tilbake? Nei, han responder ikke. Bra. Jeg elsker det Middle-Earth-spillet. Det har kommet en oppfølger, det. Ja, det har det. Shadows of War. Det kunne vært jævla gøy å spille. Lurt om Level Up har anmeldt det. Det må jeg sjekke. Det har de ganske sikkert. Jeg har vært litt sånn av internett i det siste. Så jeg har vært litt sånn småtressa med skoene sine. Åh, herregud. You died. Jeg er glad det ikke er Cuphead vi spiller akkurat nå. For det er jævlig det. Jeg ble så lei meg da jeg fant ut at jeg ikke kom på PlayStation. Oh my god. Move on. What the money? Let's go. Okay. Oh. I. What the fuck is this? This is not okay. Okay. Hvem lagde denne banen? Yacht Club, selvfølgelig. Vent. Jeg liker å se hva som er foran meg her. Sånn, ja. Det er en nydelig bakgrunn, men fytti rakken for en motvind. Ah. Fortjente vi. Den fortjente du! Why? Fordi du holdt på å drepe meg. Når da? Jeg er ikke sikker, men noe må ha skjedd. I sted, når jeg stod og hoppet på de ballene, og du tok alle plattformene for å komme deg videre, jeg bare, Jeg tror ikke det gikk an å... Gjøre det på en annen måte. Nei, det er det de sier alle sammen. Det var nødvendig. Hei! Ja. Haha! Ok. Så kommer du, ja. Not a problem! Jeg fant! Not a problem. You can't touch me. Oh shit, det er nesten ikke noe liv. Ja, Greit at det kan være et lite problem. Kom an. Jeg må bare få ballen til å sprette inn der han er. Nå bruker du de opp. Nei! That bastard! Du skal få betale mer renter! Kall meg skatteetaten. And that's how we don't do it. Ok, go ahead. Make my day. Go ahead, punk. Make my bed.
Vær så god. Ja. Wow! Yes. Togan. Vel, dette her kan bli forferdelig. Ja. Hopp, hopp, hopp. Vinden snudde ikke. Nei. Hvordan gjør man det her som to stykker, da? Sånn som dette. Ja. Ned, der ja. Fint. Bra beregna. Der. Yahoo! What the fuck? Inn der! Takk. Åja. Ride the big one! Fy fader, altså. Åh, er det boss time? Ja. Den der trengte vi begge to, så vær så god. Ah, my petite blue friend. The sunset. She's beautiful, no? Get down here and face me, you gyroscopic jester! Oh, so rude, my crew. They were not hospitable, eller noe. My ship? It was not magnificent. I'm not here to be entertained. I must reach the Tower of Fate. All business, no pleasure. Such a shame. Very well. Then en garde. Yeah. Det var den beste fransken engelsken jeg kunne få til, tror jeg. Wow. Kast penger på han. Here's my money, motherfucker! What does the money do? Wow, bomber, yay. Og bare finne ut hva han gjør. Så jeg skal ikke bruke den chalisten før jeg har... Jesus! I don't like this guy. Han... Dette her kan bli artig. Oh my god. Jeg fikk så juling. Oh, det er en sjans! Okay, hva er det du kan bruke mot han her? Der. Aha! Nei, det funket dårlig. Den tar så mye magi at det er ikke vits å bruke ordene. Nei, det var magi i forhold til hvor mye damage den gjorde. Det var helt latterlig. Fy fader, åh. Du kan bli med en, altså. Åja, stemmer. I can see your moves. Sacrebleu! Haha. He should have surrendered. Tror du... We killed so many things today! It was awesome! Ny sånn greie. Ok. Tenk kanskje jeg kan bruke hornet nå. Det har vært kul detalj, hvis du bruker hornet så våkner du med en gang. Åja, du kommer også, ja.
sank inn mye penger og få kjøpt det der propellerdaggeren. Penger! Girl! Girl! Jeg likte hornet her, det var jævla effektivt. Bare pfff! Everybody died! Girl! Ja. Yes! Meal ticket! Men har vi ikke maks liv, da? Kanskje en dot til, så er det maks, kanskje? Hæ? Her gikk det ikke så bra for meg, tror jeg. Jeg har en rimelig god følelse denne gang. I win! Jeg har ikke det. Det hadde jeg ikke til å... I win again! I win! Jeg hatet den banen. A winner is me. Yeah! I even got the girl in the end. Oh! Wow. Det så veldig ut som slutten på spillet. Byen først. Ja. Yeah. Fordi vi trenger ting. Ikke den byen. Den byen. Jeg fikk opp en meny jeg ikke ville ha opp. P1 og P2. Oh, you spoony bard. 4. 5 minutter gul for hver. Nå blir det... Never take a gig on an airship. Ja! Oi, feil byr. Jeg skal lage mat! Vi skal lage mat, ikke? Der, nå ser vi at det er maks. Oh ja. I feel so lively. Vi blir grei. What you buying? Der. What does this do? Propeller dagger. I was afraid as I jumped over the bottomless pit, but then I got over it. Ha! Jeg liker han der. Ser noe annet. I wonder why the Black Knight's soul was getting bigger, then it hit me. Jeg skulle akkurat ha sett en versjon av denne vitsen. Bare med en frisbee eller noe. En gang til. I'm sure your quest will pay off in spades, hero! Thanks, Dad. Ja, det er sånn daddy jokes. The Gotician? He may feast on valuable meal tickets, but overall he's just a bad fellow. Ok, greit. Oh god, I'm gonna croak! I'll never forget about that guy. Woo! Du kom ikke over den der lenge, virker det sånn. Kan jeg kjøpe den siste spadeoppgraderingen? Så du kan shovele enda herre? That's a nice shovel blade. Nei, 1000 unna. Nei, jeg mener 100 unna. Damn! Oh! Damn it! That sucks. Det er ikke mer å gjøre da. Det er bare å kjøre på. Oh yeah! Into battle we will go. Det er her vi trengte den der. Oh. What dangerous cliffs! Planning to go farther, I better learn how to fly! Nettopp, for da må vi... I know how to fly! Sånn. You old hag! Ha! My brother took all your gold! Det var liksom... Aha! Jeg er ikke helt vant til det her. Merker jeg. Oi. Nei, jeg roter fortsatt veldig med knappene. Ok. Wow, fy fader. Ah, det gikk akkurat. Nice! Very nice. Haha!
får vi jo kjøpt en oppgradering allikevel. Oh yeah, Mario has trained me well! Den begynner å bli gammel, Lars. Ja. Yeah. Men... Hæ? Jeg hoppa jo! Det er jo poenget med en running gag, ikke sant? Nei. Nei. Jævla! Ok, hent pengene igjen, så går vi. Oh, nei, vær så god. Du var flink til det der. Nei, jeg var ikke det. Kom igjen, kom igjen. Jeg synes du var god, jeg. Wow! Jesus! Du har for lite elite at jeg kan joine. Mm. Rejoin, står det. That's a lie. Ok. Yeah, boy! Yeah, boy! Som ungdommen sier i dag. How you doing, fellow kids? Nå, vet du. Yeah! Drop spark. Vent da. Splash to spark the ground when you're at full health. It's the master shovel! Jeg liker den filosofien. Når du ikke trenger det, så har du et mye... Dette kan vi... Jeg vet ikke om dette var en god idé, Stian. Jo da. Det er en kjempegod idé. Vi kommer garantert til å drepe den andre med det her. Ja. Jeg vet. Tower of Faith entrance. Oh my god. Ja, ja. Får bare hoppe i det da. I never had much faith. Oi, det her var mørkt. Damn. I don't have faith in faith. Why? Ikke what gjør det der. Fa? All this should be easy enough. Haha! Må ta venner med de der. Åh, oh, hallo! Oi. Hopp! Pussycake! Oi, oh, damn! Wow! Haha! Åh, oh, nei! Ok, nå er jeg klar, vent. Ah! Stå her, så. Well, I died. But no more! I am undead! No, wait. Realived. Let's go unalive some motherfuckers. Woo! Okay. Oh, takk. Jeg skulle spørre om du... Takk for den. Takk for at den var der. For det trenger vi. Yay! Ah, perfekt! Oh, nei. This could be a crushing defeat. Go, go, go! Forget about me! Save yourself! Jeg kommer ikke videre. Hvis du ikke er med. Anchovies, anchovies, you're so delicious. I love you more than all the other fishes. Og så... Ah, ned! Åh! Du må... Det her er sånn... Jeez. Ja, jeg vet. Det her var ikke noe koselig. Oh, that stone better be the... Okay. Når vi er på slutspillet, så er det vel ikke så rart heller.
Nei, jeg blir litt skuffet hvis det blir lett nå, liksom. Det her skal være vanskelig. Vent. Nei, gå! Nei. Oh my god, jeg nevnte Mario i sted, og det får jeg igjen for det. Ja, så? What? Men jeg er neste episode! Da. Enda mer referansrot! Ha det bra! Ha det!